Hei sånn, folkens. Nubrik her, som dere sikkert ser. Jeg er veldig sånn lys og hvit og sånn, på grunn av lyset er helt fucka. Men det får være som det er. Det her er egentlig bare en liten sånn oppdateringsvlogg. Nå som skolen begynner i morgen, for de aller fleste, i hvert fall rundt omkring her jeg bor, så tenkte jeg at jeg kan begynne å opplaste videoer klokka 4 i stedet for klokka 2, som jeg har gjort gjennom hele sommeren. Så da vet dere det. De som ser den videoen her i hvert fall, vet det. Så da slipper jeg å få noen sånne spørsmål. Kommer det ikke video i dag? Kommer det ikke video? Jo, det kommer klokka 4. Det blir klokka 4 på mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Nei, ikke torsdag. Det blir klokka 4 mandag, tirsdag, onsdag og fredager. Kommer det video klokka 4. Torsdager fortsetter jeg. Det blir klokka 8. Stream klokka 8. Lørdag og søndag, der har jeg egentlig ikke bestemt meg hva jeg skal ha. Om jeg skal ha noe, det vet jeg ikke enda. Men det kan hende det kommer noe. Kanskje det kommer noen sånne oppdateringsvlogger inniblant, og sånn som i dag. Hvem vet? Men jeg vil bare si tusen takk for all responsen på kanalen også. 5750 abonnenter har jeg nå, når jeg spiller inn det her. Og vi ligger på godt over 4000 videovisninger i gjennomsnitt den måneden som har vært her, hver dag. Det er over 120.000 visninger den måneden her, og det er helt insane. Jeg vil bare si tusen takk. Det er helt awesome. I tillegg så nådde jeg 1000 abonnenter på den engelske kanalen i dag. Den ligger i subboksen min. Hvis du går på info, så vil du finne den. Den ligger der. Ta en titt hvis du er keen på det. Jeg presser ingen til å sjekke ut den engelske kanalen min. Men det er et lite prosjekt jeg har ved siden av den kanalen her, for å bli bedre på engelsk da. Ja. Så det var egentlig det jeg hadde i dag. Så håper jeg dere har hatt en super helg. Helgen min har vært sånn bob-bob egentlig. Fredagen startet med at jeg ikke fikk game i det hele tatt. Lørdagen så begynte jeg å bli dårlig i halsen. Som dere sikkert hører. Stemmen min er helt sånn... Den er ekstremt mørk. Forhånd til hva den pleier å være. Jeg vet ikke hva som har skjedd. Og så, ja. Litt forsøla og veldig dårlig generelt egentlig. Men ja, nok om meg. Jeg regner med jeg er på plass igjen i morgen, så jeg vet det kommer video i morgen. Det er ikke noe å bekymre seg for at jeg er syk. Jeg har allerede spilt inn hele uka som kommer, så å si. Så yes, tusen takk for at dere så på. Dere får legge inn en like da, vet du, hvis dere likte det her. Kanskje det kommer flere vlogger, sånn i helger og sånn. Så yes, vi snakkes da, folkens. Ha det.